zo'n leerling, dat ik ook zo, nu met, hij zit nu niet tevreden, ik sta er zand. Og det er klart, de Fredrikstad som vinner som er avgjørende. Det var det, og vil bli det, sier jeg. At du fotballfaglige kommer i fremste rekka der. Altså, jeg litt sånn flåsatt av prosessen på det her, liksom. Men det faktisk sånn at du skal lete lenge, vet du. Når du kikker der ut i MFF også. For du finner noen som har spørt fotball. Da skal jeg gå til hvert. Ja, men altså. Ja, men. Jeg satt jo i trenerkomiteen i en ansatte. Dette startet i 71 da. På Gjøvik faktisk, det var en tjenskølla. Min, jeg vil faktisk si, sosialpsykologiske læremester. Og så la sporet framover hvordan vi skulle utdanne trenere, startet da. Og selv Nikken, vet du, tørte ikke å ta noe særlig alvorlig avgjørelse av Dikrør Jansen var jo en kombinasjon av det. Det var litt bedre, men det var veldig mye som demokrat også, ikke sant? Men tok ikke å ta det, for han snakket med de fotballfaglige. Sitte med. Hvor menn, sier jeg da. Fagmann, det henger jo sammen her. Og da er det ingenting som streift av det her, og så er det rett litt av. Men konklusjonen er veldig greit. Jeg bruker å si at du kan ikke lære bort noe du ikke kan. Mange som prøver det, skjønner det vasket. Så jeg bruker å si det til henne, hvis du ikke vet hva du skal si, så holdt hjertet av en korrekt. Unik har det, sånn. Og det her, og alle de aspekter som inngår i, nå snakker jeg igjen ut fra hovedtrener i fotball, men det gjelder jo alle. Du har det fysiske, ikke sant? Tekniske. Taktiske. Sosiologiske, som er det psykologiske. Og der pendler vi innom hele tiden. Og ikke minst av det pedagogiske som vi tar som egen sak. Og det her, nå skal jeg si noe. Jeg var så heldig at før jeg måtte tjene penger, da jeg gikk og studerte, da hadde vi familie, du tror vel, det var jo produkt av russetiden. Så vi var jo nesten litt gamle. Det var jo det, og det var også noe annet. Og jeg jobbet på Arbeidsfysiologisk Institutt, var som flistutta, vet du. Men jeg møtte jo alle her, Rodal og alle disse her, ikke sant? Og det var da de satte grepet. Og jeg møtte henne igjen. Svenskene er vel faktisk en navn, eller noe sånt. For jeg sa, jeg var flisende, så du kan jo kalle det anaerob kapasitet, altså anaerob terskel. Det må jo være feil, altså hvis du når din anaerob terskel, da må du jo øses ut da. Det er jo 800 meter, det er 500 meter, ikke sant? Det er jo din aerob terskel, altså når du begynner å produseres ut, ikke sant? For å si det enkelt, ja, skjønner du. Og nå, men jeg var kort til hengen med det, men det er jo det som er rett, ikke sant? Men jeg var heldig, jeg lærte jo mye av det jeg har om her. Og det som var interessant, det var da idrettsfysiologien ble satt på programmet. De gamle karrene, de var opptatt av sånn ekstremfysiologi. Det lå opp i Nordpolen og målte temperaturene, hvor du kunne teste når det var minus 40 og sånn. Det er jo kalt i drømmene, men du har ikke brukt for det, hva er det? Så jeg var og testet faktisk 3000 stykker på Akers Bekk. Det slett om i dag, da. Da gjør man jo sånn der, ja. Jeg har lært veldig mye. Og det her, nå skal jeg si noe. Jeg går jo i hvert fall, men jeg skal være med å ta en kaksjon i dag. For meg, er det forhåpentligere, snakker vi fysikk, utholdenhet,
Min erfaring da jeg var på ski, gikk litt på skiva, det gikk før jeg sa fra. Men det, hvis det ble store makker, så hoppet vi mye da, for vi kom ned til sammen. Men jeg forstår ikke at fotballspillere har noen mulighet til å bli overtjent. Men jeg sier bare det, så det min erfaring. Altså, når vi var på det beste, så spørste vi kamp søndag, sant? Onsdag, søndag. Allikevel så presset jeg inn en sånn høy intensitetsøkt. Minst ei per vekk. Og det der, som bare sier at du må kvile deg to dager etter en hard anstrengelse. Jeg vil kalle deg hvem som har funnet på det. Altså, det er det. Ja, men altså, da var det så mye kamp. Ja, men jeg sier det, altså, det kommer noe sånt her som da blir sannheten. Altså, hvis jeg spørte søndag, så spørte jeg kamp også, sant? Det var jo dårlig. Og den er Milano, for når du kanskje noen kjemmer, liksom, altså, da måtte jeg jo på topp igjen. Og så sier jeg bare det, at min erfaring til meg på ballspillere, du må trene ganske mye og intenst for å tåle å trene. Og hvis du slutter med det, så blir du stiv, vet du. Ja, men altså. Jeg hadde jo snakket med Miriam, og han gikk jo sånn inn, han vet jo at jeg tenkte. Så det er jo sånn. Jeg setter det på spissen av meg, sant? Jeg er jo herfra. Dere skal tenke, sant? Vurdere det jeg sier. Og da vil det være sånn at det er viktig å være utvilt før kampen, ja. Og så må man ta det veldig, men det er veldig viktig at man trener da. Og bare for å ta noe som er avglemt. Ja, Tore, altså, det er fotballtennis da etterpå, vet du. Det er jo fenomenalt, ikke sant? Altså, frem teknikk og du slipper anstrengelse mye. Ja. Som et eksempel. Og så er det nå, når det gjelder. Og det her har vi egentlig bevis på. Vi utvalgte igjen. Altså, det er sånn at i lagerspill, så må du lære deg til å bruke utholdenheten din når du skal bruke den. Sånn? Ja. Vi hadde, altså, nå ser jeg et bilde da, som jeg laget, så, og jeg spør deg, men husk på det bildet, vet du. Jeg sier at det hjelper ikke om du har utholdenhet som en middels framgangsløper, ikke sant? Altså en 70 pluss da, kanskje et sånn millimeter per kilo kroppstegg. Varsland hadde 78, bra, ikke sant? Leo hadde jo faktisk nesten det samme en gang flere år, ikke sant? Så det hjelper ikke det seg hvis du står still på Lerkendal hver gang det kom. Ja, da gjorde det, vet du. På testa og sånn, så spurte jeg meg jo inn da. Jeg sa til å trene, men så kjempebra. Så kom jeg på Lerkendal. Ja, sette på spissen. Og ikke minst vi kom på San Siro i Tyskland da, i Dortmund, ikke sant? Bare med helt stil. Altså, i alle den type idretter så må du lære deg til å bruke ressursene dine når du skal bruke dem. Og i lagspill må du faktisk også da bruke ressursene dine mest når de andre har brukt for dem. Ja, det er sant, vet du. Ja. Så brukte jeg bildet til ham og sa, vi vinner barn på egen selvfølgelig. Greit det. Vi skal ikke være der, vet du. Så kommer jo 60 meter lenger fra. Der kan vi lage mål. Ja, det er jo den tankeplanen vi har, ikke sant? Og da kan du være så klar og sliten du bare vil. Men da må du den kistbåten ha hent ut. Og hvis vi gjør det samtidig og sammen etter et innrømt mønster, ikke sant? Hvis vi gjør det, alle sammen får flette oss, så får alle sammen kvile seg etterpå. Kan du få det med det? For da har vi skåret, skjønner du. Og da må nødvendigvis blodparten ta avspark, ikke sant? Så sa jeg til henne at etter alle kyssingene og klemmingene, så har du fått igjen pusten. Ja, men da har det skjønt. Så kommer faktisk hovedpoenget da. Hvis du ikke øver deg på det her, det må du øve deg på, ikke sant? Så er det bare en 3-4 som sprenger. Og det som er egentlig sammen.
Så neste den var, selvfølgelig, så var 60 meter tilbake fra enten her et bilding, så. Og det blir særlig slitsomt da, å ha det langt der. Ja. Så det her altså handler om å forstå at man skal bruke ressursene sine. Og da har vi, Knut, han gjorde det for dere, Knut Høren, nei. Nei. Altså, for å ta noe som en fest. Og dere var der, og nå var her, der. Altså, jeg bodde jo i Spania, så var jeg kona min lett, og han vinteren, og han kikket på henne, på mennene, og snakket med Knut, og så la vi en taktikk, ikke sant? Ja, ja for at vi hadde en kone, da, og Steffen på toppen, ikke sant? Ja, de måtte bruke ressursene sine veldig nærmere, ja, som man kan si. Så. Men vi hadde jo to lysløpere da, som vinnerløpere, Tetti og Lisbeth, ikke sant? Og da gjør vi det så enkelt, for jeg så jo på dem. For da skulle vi innom en Almeida, alt, ikke sant, bakpå der og sånn. Og Silvaka var livsfarlig. Og så tenkte jeg, Steffen skal springe etter høyrebekken, ferdig etter et kvarter, ikke sant? Ja, men det blir jo så enkelt. Så skal vi da bare ut og brøke dem av med innrøpere, ikke sant? Så lå vi igjen med topp av vatt. Vi så frem da, som var veldig spennende. Så var vi to, det gjorde vi jobben med det der også. Altså, jeg sier to årsaker, men når vi så frem, når jeg la frem det der da, så trodde jeg på det. Ja, for da sier jeg til dere. Altså, hvis dere får utøvrøren til å fru bak, så må vi lære oss inn og ned. Du kan ikke slåss mot det. Jeg har deg rett, vet du. Ja. Og det her var en prosess for meg. Altså, det var jo hørt på spennende, og Tårnesalt da, de 93 der, da har vi vært en høy med allerede da, med seriemesskap, ikke sant? Så våkna han og sier, nå er han lei av han der diktatoren, Eggen. Ja. Og jeg ble jo, bare barna få ned på leggen, da var litt grubig ned, og da skjønner jeg hva han etterpå der. Men så skjønte jeg ganske fort, og så la vi historien bort, og da lærte jeg mye av han, altså. For Ola, vet du hva du kaller det, men Ola spesielt da, er jo god til å formulere, vet du. Sånn? Og så sa han, det er greit, du snakker jo til alle, du. Du snakker jo ikke 71, jeg har trevd med ting, sånn. Ja. Du snakker jo til alle, sånn. Og merke opp preposisjonen, da. Og du tar oss på fanget ditt, sånn, og ting, da. Problemet med det, det et stort problem, sånn. Jeg sa dem da, at det er ingen som har gått ifra da, de siste 5 årene og fått det rett i nå. Ja, men altså, nettopp det jeg sier om det, altså, det er klart du har jo stort sett rett. Men du gir oss jo svaret egentlig før vi har fått stilt spørsmålet. Og da fremmedgjør du oss i forhold til prosessen som vi egentlig skal ha et eierskap til. Ja. Det er en verbal guillotin over politikkskolen. Stemmer det, vet du. Fikk vi rygget ned den, og så var det da faktisk en nyforelskelse. Og jeg våget påstå at det gjør vi halva. Det gjorde at jeg ble til mye bedre enn. Som fagmann for å skjønt viktigheten av å ta den ned. Igjen. For det blir litt sånn. Vi har svaret på det meste vi tror. Men det er lurt at vi andre har forstyrt spørsmålet. Det her fører oss over i teknikk. Og det gjelder jo alle til unge. Altså, det med teknikk da, altså det er jo motoriske ferdigheter av det her, sant? Motoriske, og husk at jeg kaller det fysiske ferdigheter da. Nettopp fordi man lærer seg å bruke det. For å få fartklokke, det er jo fysiske egenskaper. Men også her da, kjenner det som lite, litt filologi det, men altså, kjenner litt tips, altså, du vet, psykologisk og pedagogisk språkbruk som blandes egenskaper
och färger, färger. För mig uppdagade jag ganska fort att det, det gjorde allt det där psykologin som ordförande i detta. Men vi stod ju ordförande, men det var långt tillbaka i tiden. Det tog jag rätt på. Men jag må förlåt att se det så att det, för det var inte bildningsskolan innan, utan det där tog ordförande. Så jag gick ju på i Trondheim, jag jobbade som lektor där. Och maken till bruk av främdor, det har jag aldrig gjort för. Det så att visst har vi kömt oss och följt på kultur. Men alltså, du må ha praxis det här, alltså, så kan känna sig igen. Och akkurat det där med, alltså, egenskapen vår, det kallar jag de iboende muligheter. Så du har kromosomiska tillgängar, men bara det och talentet vårt, inte sant? Det hjälper ju med läget det där. Det går ju fram. Så, då blir alltså färdigheter, egenskaper i oss som har blivit gjort synbar för sig själv. Och inte minst för resten, för då kan resten bryta. Det är viktigt det här. Alltså, och jag måste säga att jag har varit lärare i mitt liv. Det sista året har varit att jag har varit fotbollärare. Jag har samma det. Om du vill undervisa i litteratur eller historia eller om du vill undervisa i Europa. Det är ju samma grundprinciper.